Nei, saken. Snart så skal du få Texas Twisters inn I studio her på Radio Rocken. De skal holde konsert I morgen kveld, og vi skal prate litt med det bandet og høre hva det egentlig slags band. Har du ikke startet, nei? Jo, der vi på lufta. Du på lufta? Ja, da har vi fått besøk I studio. Da sitter vi da her med Knut fra Texas Twisters, som visst nok skal spille I morgen. Ja, vi skal visst det. Ja. Som vanlig. Yes. Så skal dere ut og spille igjen. Det jo ikke så lenge siden dere spiller sist, det? Nei, vi spiller I dag med vann, vet du. Ja. Men det morgen, lørdag, så skal vi på Muddy Waters. Hva egentlig Texas Twisters? Hva det slags spill? Det ganske rocka. Det jo opprinnelig et bluesband. Men den har blitt, det har blitt tyngre og mer og mer rocka etter året. Men det fortsatt et bluesband. Det liksom... Som Morten sier at det blues bare spiller litt fortere. Litt fort blues. Mange dere med I bandet da? Det fire karer. Så det tromme, bass, gitar og sang? Ja. Eller to gitarer? Eller? To gitarer, trommer og bass, og tre av de synger. Mm. To du, synger lead. Og du spiller da tromme I det bandet? Jeg spiller tromme, ja. Ja. Hvordan fant dere ut å starte denne gjengen her? Vi begynte på kanskje på en spesiell måte at jeg ga opp min heltidskarriere og begynte å jobbe. Og det startet da med Åge Nilsens band Rubicon, som ble på en måte gjenskapt. Og da hadde vi holdt på hele tiden, men så ble Morty og jeg med. Og så spilte vi kul blues og hygget oss og hadde hyggelige helgene. Men så lagde vi en plate, og da begynte det liksom å skje litt mer, og vi hadde masse jobber, og så har det liksom blitt mer og mer alvor opp etter som året gått. Nå har det gått en 10-12 år snart, tror jeg. Mm. Det flere av dere som har spilt I samme andre kjente musikere, vet jeg. Ja, ja det Åge spilte med Uncle John's band med Ilde Helper I gamle dager. Mortim har jo vært med. Marius Müller hadde et band med små hender som Mortim var med på. Og... Trond Granlund. Paul har jo spilt med Jonas Fjellban og Marius Møllers Fønhals I alle år. Og jeg har spilt med mye forskjellig opp under Måra, Casino Stil og Claudia Big Anne og Trond Granlund har jeg vært med også, sammen med Morty. Og mye annet. Black Dogs fra 80-tallet som en liten underground band. Dere som såpass, eller har såpass tung bakgrunn som dere har, øver dere mye, øver dere ofte liksom? Nei, men vi øver hver for oss, og så øver vi en gang imellom, for nå holder vi på å skrive ny musikk. Det vil si, det hovedsakelig Morty som skriver, og vi arrangerer. Åge skriver litt også. Og så former vi musikken. Og så det blir liksom ikke så mye øving utenom det. Det blir en mandag eller tirsdag en gang imellom, sånn, kanskje en gang eller to I måneden. Lager dere all musikken selv, eller coverlåter, eller... Vi har en god del coverlåter, som den første platta vi ga til 94, så det to originallåter. Så det blitt noen på den Lonesome Blues som kom I 98. Og nå har vi da skrevet, det har blitt skrevet, vi har vel en, ja, vi har på en 7-8 låter nå til originallåter til ny CD som vi skal prøve å få ut ved våren. Mm. Hørte også at dere har vært på Svalbard og spilt, ikke det litt sånn utradisjonelt å dra dit? Jo, det hyggelig, det å være på Svalbard, vi har vært der tre ganger vi. Mm. Den ene gangen så syntes det var så rocka, så vi måtte ha med oss en kvinnelig artist, da tok vi med Hilde Helberg, for å myke opp greia litt I gang. Det var også veldig artig. Nå har vi sett Svalbard tre ganger, det var vel sett det som å se, tenker jeg. Det sne der, eller? Nei, vi har faktisk ikke opplevd sånne snøskuterturer og sånn voldsom snømasser når vi har vært der. Det har vært litt andre årstider, det har vært oktober og november og sånn... sånne tider, og da har det ikke vært de store snømassene. Mm. Men I morgen skal dere på Muddy Waters, så hva vi kan vente oss der da, liksom? Der kan dere vente dere et akustisk sett, som jeg tror starter klokka 3. Man finner all informasjon på www.texastwisters.com. Da ser man alt sammen. Mm. Men det akustisk sett først, og så spiller vi 3 sett fra klokka cirka 11. Vi skal høre litt på hvordan dere høres ut. Vi tenkte vi skulle spille litt av Twist of the Knife, bare for sånn som folk som hører hva dere spiller.
Carmelita og Twist of the Night. Men den har ikke dere skrevet heller. Nei, den har vi ikke skrevet. Nei. Men den synes jeg er så bra live-låt. Den burde dere ha spillet. Nei, jeg har skrevet. Ja, vi har så svært repertoar, sånn at noen ganger så tar vi opp låter igjen. Ja. Og legger dem bort igjen og ja. Folk prater jo det om å skrive at man skriver masse låter, men plutselig så skriver man i ultimate låter. Har dere skrevet det? Vet ikke jeg, men det morsomt når det kommer originallåter nå, og du ser hva som blir ut av den kjemien et band har. Og det skjer med oss nå er at det blir tung, heavy blues på en måte. Kanskje litt Zeppelin-preg over det, for det vel mye av det som i hodet, ikke sant, fra gamle dager. Sånn at de låtene vi skriver selv, eller arrangerer selv, da, og de blir litt kanskje litt annerledes enn selve repertoaret som var fra gamle dager. Dere tilfører låtene. Ja. Ja. Erfaringen vår og ideene våre opp gjennom alle år tilfører vi de nye låtene, og da blir de litt annerledes. Men det er ganske morsomt. Det er veldig morsomt. Ja. Du sa dere var på et plateselskap som heter Blaze. Du hadde lyst til å nevne et par ord om det. Ja, P.A. Jonberg, han sitter i Karlskoga. Han hadde to artister når begynte med oss, og nå har han mange, og han jobber så mye, og han så glad i bandet, og flink, og har fått oss på playlist. Nå har vi ligget på italiensk playlist i en radiostasjon i flere måneder, faktisk. Og Makedonia, Argentina. Plate nummer 2 som kom i 98, den lå på topp 20 USA på 11. plass på blues der. Og Blaze, han gleder seg til den nye skiva vår, og prøver å få oss over til Waterfront Festival i Portland nå i mai eller juni. Antageligvis skal vi dit. Ja. Nå er det litt opp i årene. Hvor gammel kan man egentlig være når man driver på å spille rock? Ikke det tungt da, når man blir litt eldre og sånn, og så stå og drive og rocke? Og når det trommis, så forsvinner sevjen i kroppen, ikke sant? Så må holde den varm hele tiden. Gå turer og ha frisk luft. Men å bli eldre, det er morsommere å spille jo eldre du blir. For du får erfaring, du spiller kanskje enklere og mer ryddig og skjønner mer poenget med musikken, og man lærer av feil. Så har man større repertoar inne i hodet når man spiller. Jeg er helt sikker på Mick Jagger, jeg er helt enig med deg. Jeg håper det. Men på lørdagen, da kan man altså høre dere live på Muddy Waters. Ja, det er riv ruskende. Da er det riv ruskende. Ja, det er det bare å avslutte lørdagssangen tidlig, og så gå og høre akustisk sett med dere klokka 3. Ja, det har vært kult. Ja, det er en god idé. Sånn avslutningsvis, så vet han Morty, gitaristen i bandet, han vet han samler på gitarer. Hvor mange gitarer har han egentlig, han Morty? Ja. Jeg ikke sikker, men jeg tror Morty bygde et ekstra hus bak huset fra gitarrei. Men han har i hvert fall fryktelig mange. Men det har Rogo. Ja. Vi gitargutter, ikke sant? Og kan alt om hvilken årstall den lille skruen fra. Mm-mm. Sist jeg pratet med han, så hadde han vel noe sånt som 25 gitarer eller noe sånt. Så ja, godt mulig det. Men ikke si hvor han bor inn, da. Nei, det skal vi ikke lade. Og han sa han la dem under skjenga. Han dreit opp om folk kom inn og stal hva som helst, men ikke gitarer. Ikke gitarer. Nei, men jeg ser på gutta, når de kommer på jobb, så har plutselig har de med seg nye gitarer, sånne gamle, fine sånne samlemodeller og sånn som jeg vet at Morty, han og Marius byttet gitarer i alle år, solgte seg frem og tilbake, og gitarer som Marius spilte på var Mortys omvendt. Så masse morsomme modeller som jeg har sett opp igjennom året. Mye fender. Ja, mye fender. Vi skal takke for din intervju. Og så skal vi ønske dere lykke til på dørdagen. Så den siste låta vi skal høre, det vel David Lindley som har skrevet den, stemmer ikke det? Jo, den Mercury Blues ble adda på den fra denne CD-en som spilles som fra 94, live. Og vi la på den på nytt nå. Vi la på den låta på CD-en nå, da, og masteren på nytt, for den kom ikke på den gangen plata ble gitt ut. Så, men det David Lindley-låta, ja, og den røsker bra. Var ikke han som var favorittartisten til han, Jokke? Jo, jeg tror det. Ja. Da hører vi den, synes jeg. Ja, og vi skal også takke for oss. Snart så får du Kampen mot terroret på Radio Rocket. Ja. Så bare heng med på frekvensen. Eller i hvert fall Texas Twisters med Mercury Blues. Radio Rocket. Thank you.
I'm crazy about a Mercury.